hotellrom mitt på natta. Her midt i Haugesund, minibarnet tømt, og jeg lurer på hvor drømmen gikk på grunn. Mens jeg stirret ut i mørket på hunder neonlys. Jeg tenker på hun la bak meg, er det varm, men gutten frys. Og jeg undrer om hun vil presse frem meg i tåre, eller om hun vil savne meg i det hele tatt. Og jeg undrer på hva hun vil gjøre videre i livet sitt. Det var midnatt da jeg stakk, lukk døra stille av, meint det var best for begge to, ikke sikker lenger nå. Når sola står opp i morgen og ser at det har dratt, vil hun føle lettelse, eller savne vi har hatt. Og jeg undrer, hun vil presse frem meg i tåre, eller hun vil savne meg. Merk at